Hei, hei! Jeg har vært på kråkejakt med rifle. Om dere har tid og interesse av det, kan dere bli med en sving eller to ut på kråkejakt. Minner om at dette en video som inneholder reelle skuddsituasjoner på kråke, med dårlig resultat for kråka. De av dere som ikke liker jakt, må finne noe annet å titte på nå. De av dere som jegere eller ikke har et negativt forhold til jakt, anbefaler jeg å bli med videre ut på kråkejakt. Sikkert noen av dere som begynner å bli rød i hodebunn og få økt hjertefrekvens nå, og i ferd med å ringe inn en bekymringsmelding, alternativt kontakte YouTube for å be om en blokkering av denne videoen. Dere kan slappe av og puste med magen. Måker er ikke på min meny, selv om den ene måka nok kan trenge et legebesøk for sjekk av både bein og vinge. Da vi straks oppe i neste skuddsituasjon. Rifla jeg bruker på kråkejakt er reverifla mi. Det en CZ-527 i kaliber 223. Med en Schmidt Hunt Bender 4-16x56 Polar T96 på toppen. Veldig fornøyd med det siktet. I tuppen på rifla sitter en Atec Megahertz demper, som demper fenomenalt. Som allerede nevnt, jeg bruker i all hovedsak kaliber 223 på kråkejakt, som dere ser her. Som storebroren til kaliber 2.22, som igjen lillebroren til kaliber 3.08 Winchester. Kaliber 3.38 Lapua Mag med for sammenligningens skyld, og det jo en viss størrelsesforskjell. Kjapt over på neste skuddsituasjon. Et lite tips for å lokke kråka ned på bakken. Legg ut en plastikkpose, fortrinnsvis en matavfallspose eller to, sånn som her. Ei kråke skrudd sammen nysgjerrig og greier aldri fly forbi uten å sjekke opp. Virker med få unntak hver gang. Da kråkejakta vår over, så denne kråka går skuddfri. Hadde vært fint om dere gir meg tilbakemelding på om dere liker en sånn type video. Via kommentarer eller tommel opp eller tommel ned. Kommer flere videoer på denne kanalen utover med ujevne mellomrom. Og om dere abonnerer på kanalen min, så det gull. Inntil neste video, ta vare på dere selv og skit jakt til de av dere som jegere.